Han her kjører spawning deck da. Og det er, så det går sakte sikkert da. Det kan bli veldig mye på en siden min. Hei og velkommen til en ny Clash Royale video. I dag så tenkte jeg å teste ut dekket til Qualiano. Jeg beklager hvis jeg uttaler navnet feil. Har gitt meg dette dekket her. Nisser, speednisser, musketer og piler, bomber, minipekker og kjempe er det han da tipser meg til å bruke. Så la oss hoppe inn i kampen, og så ser vi hvordan det her går. Vi spiller mot en sånn der. Ok, vi kjører lykke til. Der tenker jeg at vi kjører egentlig en da en speednisser. Sammen. Å, han kjører rush-deck for hopp, kanskje. Kjører vi heks på høyre side. Han også har heks. Det er... Vi sjekker om vi klarer å... Han spawner veldig mye ting om gangen her, da. Så da kommer den her til å gå ned ganske kjapt, fordi heksen er ekstremt kraftig. Men det er greit, heksen går ned. Det er greit for min del. Så vi tar og bare kjører bomber der. Jeg må bare passe på ved venstre side her. Der kom han der ut. Nå har jeg ingenting her. Det er litt kjedelig. Den gjør ekstremt damage, den der vildsvinnet. Han her kjører spawning deck, da. Og det er, så det går sakte sikkert da, det kan bli veldig mye på ene siden min. Så det får være greit i, vi ser an hvor lenge vi klarer å holde, hvor lenge vi klarer å holde dette her. Der kom heksene. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Han også har kjempe. Da kjører vi piler der. Vi sjekker om vi klarer og... Nei. Han tok jo med det med piler, da. Men heksen gikk ned. Det er greit. Eller den gjorde kanskje ikke det. Men den går ned nå. Så der er det greit. Vi kjører minipekka. Med en slik en. Så vi ser om vi klarer og... få dette her opp. Akkurat nå så gir jeg egentlig så veldig mye blaffen av sine. Vi kan ta og prøve å få den litt på den siden der. For nå begynner han å rushe på venstre side her. Det vil si, mini-pekka der. Vi må passe på at kjempen går ned, det er jorden. Da kan vi ta og sette ut en kjempe til der. Da vil jeg bare passe på at vi klarer å defende. Og det så ut som vi klarte. Vi får se. Så tar vi den i. Det klarte vi. Wow. Jeg tror jeg hadde flaks. Det virker som jeg hadde veldig, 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 veldig flaks med her. Vi tar bra spilt. Så tenkte jeg at jeg tar og prøver en gang til. Først skal jeg bare åpne noen kister. Det er alltid kjekt å ha noen kister her. Vi åpner opp den. I 3 timer, yes. Og så går vi i kamp nummer 2. Skal vi se hva vi starter med i dag. Vi kjører lykke til som vanlig. Ok, vi kjører helt vanlig nisser. Kanskje vi kan kjøre en spydnisse. Der kom den, ja. Må vi egentlig kjøre... Oi, jeg skulle egentlig vente litt med det der. For nå pusher jeg veldig mye opp der. Det er ikke bra. Så jeg tenker at vi kjører pekka der. Og... Eller mini-pekka. Slik at jeg får ned heksen. For den heksen vil jeg ha ned, da. Så da sparer vi... Er det en sånn der... Det er en sånn kanon, ja. Den er det ikke kanonen, det er en sånn elektrisk greie. Jeg husker ikke navnet på den. Der kommer kjempen. Skal vi
Hvis jeg vil bare klare å få ned... Få ned den kjempen før den tar... Før heksen klarer å ta meg. Han har veldig mye... Der. Heksen er dessverre... Han har en til av bomber. Men vi får prøve å ta ned heksen så godt vi klarer. Slik. Han kommer fortsatt med en sånn en. Det er greit. Dessverre så rekker ikke Valkyra bort. Jeg tenker at vi egentlig kjører en den over dit. Så kjører vi den der. Så vi ser hva han tenker på. Det beste er å få tatt den ut så fort som mulig. Noe jeg ser at det ikke går, for da får vi bare gjøre sånn i stedet for. Der kom kjempen. Vi kjører den der. Med en minepekka. Vi setter egentlig bare kjempen foran. Fordi da får de litt aggro på kjempen. Så det er bra at de får aggro på kjempen. Han kommer med en kjempe til han nå. Eller en kjempe han nå. Han har to kjemper. Det er jeg litt usikker på om han har to kjemper. Han har to hekser, faktisk. To hekser har han ute. Den ene heksen er borte. Det er 16 sekunder igjen. Vi spiller ganske farlig, jeg ser. Vi gjør slik. Tenker jeg at vi kjører den der. Så kjører vi den der. Så skal jeg få heller ta prøve og kjempe med det meste jeg klarer borte der. Han rusher ganske hardt der. Der kom minepekken. Nei, minepekken sier kjempen. Tenk at vi kjører bak den der. Kjører han så klart en damage-spill. Vet ikke hvorfor han gjorde det. Vi får ta og se om vi klarer å ta den. Det kan være på uavgjort. Altså det kan være stor sjans at dette her blir uavgjort. Der kom da han med hans. Oi, oi, oi. Det er greit. Han er... han kjører fullt på. Jeg vant akkurat i siste liten på 4 sekunder. Wow. Bra spilt. Veldig bra. Dette var igjen flaks. Jeg må si at jeg tror jeg har blitt flaks med dekket. Men jeg forstår at hvordan dekket her kan funke. Jeg må bare lære meg dekket. Så tusen takk. For dere andre, gjerne ta og kommentere nede i kommentarfeltet på hvilke dekker jeg skal bruke til neste episode. Og tips og triks, det setter jeg pris på. Og like denne videoen her hvis du likte den. Og ja, hvis du ikke har abonnert så gjør du det. Fordi da kan du bli en del av Skyvisioner. Så ses vi til en ny Clash Royale. Jeg legger ut video hver eneste dag. Mandag til søndag, altså i ukedagene, så legger jeg ut da 14.30. Da blir det oftest en Clash Royale og en Pokémon-video, eller vel noe annet vlog. Ellers i helgene så er det klokken 12. Lørdag er det Kasper på kjøkkenet, og så er det kanskje Clash Royale. Jeg er litt usikker enda hvordan jeg gjør det med Clash Royale. Uansett, ha det bra!